jeg skal forbindelse prosessen flytte kontor. Stor kontor, kabal for tiden på universitetet. Så vi flytter fra vårt grunnrede, tar med oss det vi trenger, kaster det vi ikke trenger, og så flytter vi. Det ikke sånn. Kjempevendt. Så nå skal vi ta dere med på veien. Det var det Karin sagt, at du vil ikke gjøre noe forbedringsanlegg.